Er du klar over at det svever masse søppel over hodene våre? Det er veldig mye romsøppel i bane rundt jorda. Det er deler og rester etter gamle raketter og satellitter. Det er ødelagte solcellepanel og skjermer og motorer og antenner og skruer og bolter og veldig mye rart. Og det her kan forårsake veldig stor skade på aktive satellitter. Satellitter og satellittdata er det som vi bruker i dag for å få en pålitelig værmelding. Vi bruker det til kommunikasjon, og vi bruker det til navigasjon. Det som gjør at mobiltelefonene våre bestandig vet hvor de er hen. Men viktigere enn som så er at satellittdata brukes til navigasjon i biler og båter og fly. Det gir oss nyttig informasjon om klima og klimaendringer. I tillegg til informasjon som er veldig viktig for sikkerhet, beredskap og vår evne til å forsvare land. Og siden vi har gjort oss så avhengig av satellittdata, så vil det få veldig store konsekvenser hvis vi skulle miste tilgangen til satellittene. Siden 1957 så har vi skutt opp ca. 20 000 satellitter, de aller fleste av dem de siste årene, og det er også planlagt å skyte opp flere. Vi har også en romstasjon som går i bane, der det til enhver tid befinner seg astronauter og forskere. Men mange av de satellittene som går i bane, de lever ikke lenger. De gjør egentlig ingenting annet enn å sveve rundt. Det har også skjedd at satellitter har kollidert. Det som da skjer er at satellittene knuses, deles opp i mindre biter, og det er det her vi kaller for romsøppel. ESA, den europeiske romfartsorganisasjonen, de anslår at det er millioner av partikler karakterisert som romsøppel i bane. Helt ifra de minste partiklene, som er noen millimeter, og oppover. Så utfordringen den er at veldig mange av de her romsøppelpartiklene de beveger seg i det vi kaller for lav jordbane, altså der vi har våre satellitter. Og så beveger de seg veldig fort, rundt 10 km per sekund. Så selv om små partikler på størrelse med 3 millimeter kanskje, som treffer deg i 10 km i sekundet, vil ha samme energien som hvis du blir truffet av en bowlingkule i 100 km i timen. Så de kan forårsake enormt stor skade. Hvis de treffer en satellitt, så kan den bli ødelagt. Treffer de romstasjonen, så kan det skade menneskene. Og i tillegg så kan det her medføre at vi ikke kan bruke verdensrommet sånn som vi gjør i dag, videre fremover. UiT skal nå skyte opp satellitter med radarer som vi ønsker å bruke for å studere romsøppelet nærmere, for å lære mer om dette problemet. Med dette så kan vi finne gode måter for å fjerne romsøppel, og så kan vi finne de løsningene som vi trenger for at satellittene skal fortsette med å gå i bane og gi oss den informasjonen vi trenger.